Noah vil spille Minecraft. Ja. Den tøysete. Fordi du tar foran der det filmer. De spiller Minecraft som vanlig. Ja, vi spiller Minecraft. I sted spilte vi Star Wars. Ja. Jeg bare ligger nå. Episoden dere ikke har sett på, tror jeg. Ikke alle. De som kan siden... Jeg har noe å si etterpå, Alexander, når vi har slått av den filmen. Ok, ja, vi skal jo spille Minecraft. Kan jeg få trykke på den, Alex? Hva? Den. Ja. For det skjer ingenting. Nå tuller du. Jeg har brukt så lang tid på å bygge dette. Du har ikke bygget det, Markus. Det er jeg og Alexander. Du har jo ikke bygget noe. Når du ikke har bygget noe, hvorfor sier du at du har bygget det? Han må tøyse litt. Jeg bare tøyser litt. Der er det litt lavere, visst. I den forrige episoden så spilte vi Star Wars. Og det var for 59 dager siden. Nei. Det var i denne dagen da. Og så har vi noe kjekt å si til dere når filmen er slutt. God jul! Filmen er slutt, da hører de sånn da. Dore. Jeg kaster hodet. Hvis jeg har hørt en pang, så var det jeg som lagde bobler med tyggis. Pang, jeg skyter på alle. Jeg skyter på babbelbad. Hvis noen har litt mat, så er det greit. Jeg har ikke mat da. Jeg er ute, så jeg kan hente litt. Nei, du trenger ikke. Jeg har så mye i spøkelsehuset. Og dette her er i hvert fall ikke mat. Hvis jeg vet hva det der ligner på, så er det der lava. Hvis jeg visste det fra før av. Skriv om dere spiller tarfeltet hvis dere spiller Clash Royale. Eller Pokémon Go. Pokémon, jeg spiller ikke Pokémon lenger. Jeg spiller Pokémon Go siden jeg har Dragonite. Men skjønner jeg at du spiller det? Jeg evolvet ikke. Jeg bare storebroren min fant han. Storebroren din må være snill hvis han fant den der. Han falt rundt i han, sånn plutselig. Og det var ikke med vilje. Jeg tror jeg hadde litt for bra ting. Storebroren min er for en latsapp. Og hvis dere har lyst til å se på denne filmen, filmen som vi lager, mener jeg. Eller videoen. Ja, videoene som vi lager. Hvis dere vil se på de, bare Linken i beskrivelsen. Hva sa du, Alexander? Linken i beskrivelsen. Oh shit! Oh my gosh! Oh! Oppi der. Her? Oppi der. Nei, jeg spretter. Du kommer deg opp. Jeg vet det. Sprett meg opp. Sprett meg opp, da. Ja. Jeg får ikke opp. Trygve, vi trenger hjelp! Wow. Vi trenger mat. Hva som skjedde? Du trenger mat. Jeg tror det var hunden. Ja, det var det faktisk. Drepte han. Nei, det var hunden. Jeg vet det. Som drepte meg. Det var det hun. Hun, ikke vær så slem, ok? Sånn at du er enig, Markus. Ja.
Jeg enig også, når jeg faktisk er langt vekke. Bæsjeborgen. Der er det sølvrustning. Hvor er bæsjeborgen? Men jeg skal vel ikke få det. Jo. Hæ? Jeg vil Den er sånn dårlig, så du kan ta den. Ja, men dårlig da. Ja. Det går uansett fint. Alle suger bæsj. Alle liker bæsj. Alle suger bæsj. Ronaldo er dårlig. Nei. Det er bare magerbukse. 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 Horse. Horse. Litt rare lyd. Oi, se hva som skjedde her da. Creeper må det være. Nei, David. Er det virkelig David? Jeg går ned her og så. Hvorfor ødelegger David egentlig? Jeg vet ikke. Faktisk, han sier at han ikke har gjort det. Han sier at vi har gjort ting mot ham. Og det har ikke vi gjort. Og han har gjort ting mot ham. Sånn som det der. Ikke si for høyt. David kan se på. David, jeg tror ikke... David har sagt at han ikke skal komme til oss. Han har aldri sagt bra. Dessuten så er det hans jobb å fikse det der. Så han må komme her. Nei, det var en creeper som sprengte den. Ok, creeper, du må fikse det. Når han ikke har armer engang. Så spiller Minecraft vet sikkert hva en creeper er. Og hva lava er. Alle vet hva creeper og lava er. Ja, bortsett fra de som ikke spiller Minecraft. De vet ikke hva creeper er. Jo. Vi kan se på film. YouTube. I am the one. Jeg er så sulten. Jeg trenger mat. Jeg så Trygve sitt navn i sted. Etterpå skal vi filme at vi er ute og leker. Det er så mye regn. Det er ikke regn. Regn, vi er ikke katter, altså. Skal vi ut og leke mens vi filmer? Ja, er det vanskelig? Ja, veldig vanskelig. Hopp! Sikkert for deg. Redd høre. Jeg vet hvorfor du ikke vil. Hvorfor? Jeg trenger mat. Vi spilte mot 7. klassenger, og vi vant. Vant hvor? Jeg må ha På skolen. vannmelon. Vi spilte fotball. Alexander, jeg må bare bruke litt vannmelon. Se på maten din. Vannmelon. Jeg Det er elsker sånn vannmelon. med vårt rom. David? Hva? Hva, David? David? Hva? David? Er du en bæsj? Alexander? Du skal få på rumpen. Sier du at du skal ta meg? Jeg har så mye ting på meg. Creeper. Creeper! Markus overlevde med 1,5 liv. 1,5 liv. Hæ? Det var ikke meg, det var creeperen. Jeg har et halvt liv. Jeg trenger mat. Det er du som Jeg har... trenger mat. Er du sulten i dag, Markus? Ja. Og så kan han få litt blindfisk. Det brenner! Markus, du kan jo få sånn. Nei, ikke gjør det. Ja. Nei, ikke. Au! Hva er det med det da? Det er farlig det. Jeg må få mat. Eller? Jeg må få mat. Få mat. Å, hvor skummel! Få mat. Jeg har en pil. En pil, og det er veldig bra. Kan jeg få mat? Kan jeg få mat snart? Det er ikke mat inne der. Du må gå vekk derifra igjen. Mat. Vi har mat i vårt rom. Vi har bare kake. Få Og kake. vannmelon. Få kake. Og Jeg vannmelon. spiste opp vannmelonet. Men kake, det hjelper også. Nam-nam. Dessuten har vi massevis av kake. Shit. Oh. Hvor er tingene egentlig? Hvor er tingene som Daniel
Halla. Kjærester, Alexander. Shit, vi spiller lenge. Jeg kan vise stoppe filmen nå. 10 minutter. Ok, vi stopper filmen.